prøve å finne en sånn nettside som du liker å se på. Ja, fattig greier. Hvis du legger den oppå der, så kanskje må jeg komme og ha den litt lenger inn og dra til deg matta litt. Se her, mamma. Nå det reklame for undertøy her. Det ingen skal skinne. Han general eller tysker, se nå. Neste flott. Flotte katter. Den er fin, den der. Er det du fant den da? Ja, kom og la seg selv. Jeg bare tenker nå. Ja, ja. Men det var så fint. Chattanooga choo-choo. Yes. Merry Christmas to you all. Thank you for this beautiful night.